Ja, det var kjekt. Kjekt å se dere igjen. Det begynner å bli kjent med dere. Det gleder å se fjes og kjenne fellesskapet med en gang jeg kom inn døra. Ja. Vi trenger det i den tiden vi lever i. På så mange måter, det er i hvert fall, det er helt sikkert. Så det er flott at vi får samme som Guds ord. Jeg tenkte på det når jeg kjørte i bilen opp her, at vi lever i en veldig spesielle tid. Ikke sånn som det er nå, men den perioden meg og deg er i nå. Nådetiden. Den tiden. Det er en veldig spesielle tid det. For foran den tiden vi har nå, så ligger så evighet. Gud sier han er fra evighet, og han er til evighet. Og så er vi nå i nådetiden, før den neste evighet, eller kan jeg si evigheten fortsetter. Ja. Vi lever i en tid det er mulig å finne nåde. Den tiden vi er i nå. Nådetiden, det er ganske... Det setter litt perspektiv på ting. Av hele tilværelsen, egentlig. Men, ja. Så... Da kan vi tenke å samle som et vers, eller flere vers, men en tekst som står i Lukas kapittel 13 i dag. Og fra kapittel 10 der til 17. Så da kan vi lese det i Jesu navn. En sabbat holdt han på å lære folket i en av synagogene. Og se, det var en kvinne der som hatt en vannmaktsånd i 18 år. Hun var krumbøyd og kunne ikke rette seg opp. Da Jesus så henne, kalte han henne til seg og sa til henne, «Kvinne, du er løst fra din vannmakt.» Han la hendene på henne, og straks rettet hun seg opp og priste Gud. Da tok synagogeforstanderen til ordet. Han var harm fordi Jesus helbredet på sabbaten. Og han sa til folket, «Det er 6 dager til å arbeide på. Kom derfor på dem og bli helbredet, og ikke på sabbaten.» Men Herren svarte ham og sa, «Hyklere, løser ikke hver av dere oksen eller esle fra krybben på sabbaten, og leier dem ut så de får drikke. Men denne, en Abrahams datter, som Satan har bundet, tenk, i 18 år skulle ikke hun bli løst av dette båndet på sabbatsdagen.» Da han sa dette, ble alle motstanderne hans gjort til skamme, og hele folket gledet seg over alle de herlige ting som skjedde ved ham. Ja, Herre Jesus, dette var ditt ord. Og vi ber om at du kunne åpne det for oss og tale til oss og nå inn til oss, Jesus. Se i nåde til oss. Ja. Du har sagt at alt vi ber vår far om i ditt navn, det vil han gi oss. Og det ber vi om nå i denne stunden. For Jesu navns skyld. Amen. Ja, vi hører om et folk her, i den teksten her, så akkurat sånn som her i dag, som var samlet i en av synagogene. De var samlet i en av synagogene. Og så står der å se. Og når Guds ord sier det, så er det noe vi skal gjøre oss oppmerksom på. Det er noe vi skal se. Og se, det var en kvinne der. Ja, det var en kvinne der. Og hva var det med denne kvinne? Jo, hun hadde hatt en vannmaktsånd i 18 år. Det var en kvinne der som hadde hatt en vannmaktsånd i 18 år. Altså,
Hun klarte ikke å gjøre noe hverken til eller fra. Som det står her, hun var krumbøyd og kunne ikke rette seg opp. Så er det jo sånn at ingenting i Bibelen står på slump, og alt har en åndelig betydning. Alt har en betydning med det som står, og sånn er det også her. Det som med, i denne tekst her, det som blir åpenbart for oss her. For denne kvinnen, hun hadde gått bonden av Satan. Og hun kom seg ikke ut. Hva er det? Kom seg ikke løs fra han. Kom seg ikke ut av sin vannmakt. Og det som Jesus sier, tenk, i 18 år har hun det. Det Jesus sier det til de, tenk, i 18 år. Ja. Hun hadde nok vært innom denne synagogen, eller gjerne noen av de andre synagogene, rundt der i området. Men hun hadde ikke blitt løst ved å gå dit. Nei, hun hadde ikke det. 18 år hadde hun gått. Hun hadde ikke blitt løst fra de bånd hun var bonde under. Og nei, hvorfor? Hvorfor hadde hun ikke det? Jo, for de som lærte der var hyklere, sa Jesus. Ja, det sa Jesus selv. Hyklere. Ja, de hadde tatt seg en plass som ikke var deres, og lærte i sin blindhet etter deres råd og fornuft. Etter deres visdom. Ja. Og derfor var hun heller ikke blitt løst. Nei. De var opptatt med helt ganske andre ting. Ser vi her i teksten vår. Det er 6 dager til å arbeide på. Kom derfor på dem og bli helbredet. Ikke på sabbaten. Det var det som sto i hovedet på dem. Hvordan det ene og det andre måtte gjøres. Og ikke minst hva de måtte være å gjøre. Ja. Så når Jesus plutselig her fikk komme og gjøre en gjerning iblant dem, og fikk vise seg som den han var, da ble det harme å stå. Når han plutselig fikk trå til. Og det sier vel sitt om hvor de var. De kjente ikke Gud. Og heller ikke Herrens sinn. Og ikke hans frelse. For hvem var det var rettet mot da, som det er i dag, Herrens sinn? Hvem er det rettet mot? Syndere. Syndere. Som Jesus sier i Lukas 5, vers 32, jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere til omvendelse. Ja vel, da han sa dette, ble alle motstanderne hans gjort til skamme. De ble det. De ble avslørt. De ble avslørt. De fikk innse det at her har hun gått i 18 år. Iblant oss, bonde av Satan. Og løst ble hun først nå. Når Jesus er her, og han tar seg av slike, ja, de ble gjort til skamme. Forstod det ikke? Ja. Ja, han gjør det. Jesus tar seg av syndere. Det er klart. Og derfor står det at Jesus så henne. Jesus så henne. Henne som ikke klarte å gjøre noe, hverken for å bedre sin situasjon,
Nei, eller for å komme ut av den. Kunne ikke gjøre noen ting. Kunne ikke rette seg opp. Denne vannmaktsånden bodde inni henne. Ja, den var ikke til å gjøre noe med. Hun kunne ikke få den ut, denne ånden, vannmaktsånden. Men du kan være sikker på at disse lærerne hadde prøvd å gjøre noe med det for hun. Prøvd å vise hun en eller annen måte å få den ånden ut på. Eller et eller annet. Du må gjøre ditt og datt. Så skal det nok gå bra. Så skal det bli orden på det. Så skal det forsvinne. Ja. Det skal ikke se vekk fra at de har lært og prøvd å legge inn på hun og... Men nei, for henne fungerte ikke det. Det fungerte ikke de råd du fikk og det du hørte. Og det bedre ikke situasjonen i det hele tatt. Nei, det førte henne bare lenger og lenger videre enn i enda større vannmakt. Ja. For denne ånd, denne vannmaktsånd, var en ånd som hadde inntatt hele henne. Og hadde inntatt hele hun. Den var i henne, i alt. I alle bånd og ledd. Og i livets glade og triste stunder fulgte den hun. Den hang uløselig sammen med hun. Denne vannmaktsånden. Men Jesus han så henne og kalte henne til seg og sa til henne, kvinne, du er løst fra din vannmakt. Han la hendene på henne og straks rettet hun seg opp og priste Gud. Ja. Så er det vel kanskje sånn at, kanskje sitter du her i dag, jeg vet ikke, jeg kjenner ikke hjertene, men med den samme vannmaktsånden. Vi fikk den alle i fallet, men vi er gjerne ikke klar over alle at vi har den. Alle har fått se at vi har den. Men kanskje sitter du her bundet av Satan, altså. Eller på slik linje med han, bunden av deg selv. Du sitter bunden av deg selv. Ditt eget kjød. Kommer deg ikke ut fra deg. Bonde av synder. Og kalle av Gud. Du er kalle av Gud. Ja. Du ville så gjerne bli fri, men synder bor liksom i hele deg. Den er i dine lyster. Tanker og viljer og handlinger, ja, den ligger deg alltid for hånda. Den henger uløselig sammen med deg. Ja, du får den ikke bort. Du har gjerne prøvd å bedre deg, men nei. Å elske Gud, det makter du ikke. Læreren i synagogen du har gått til har gjerne sagt, du må bare tro, du må bare ta et valg. Du må bare svare ja og åpne hjertet og alt dette her. Så skal det nok bli bra. Så er det i orden alt. Men nei. Heller ikke det hjelpte. Nei, tvert om. Det førte deg bare videre i enda større vannmakt. Det førte til ingen fred med Gud. Synden var den samme. Og du var den samme. Så sitter du igjen med den erkjennelse, gjerne. Jeg kan ikke annet bli en død i mine synder og overtredelser. Ja, vet du hva Jesus
sier det slike. Vi møter det i teksten vår her i dag, vers 16. Skulle ikke hun bli løst av dette båndet? Skulle hun ikke det? Jo visst, skulle hun det? Jo visst skulle hun bli løst fra det? Ja, Jesus så henne og kalte henne til seg og sa til henne, kvinne, du er løst fra din vannmakt. I salme 40, vers 3, så står det, han dro meg opp av fordervelsens grav, av den dype gjørmen, eller som Paulus vitner, dette dødens legeme. Han dro meg opp av fordervelsens grav, av denne dype gjørmen. Han satte mine føtter på en klippe. Han gjorde mine trinn faste. Ja, når gjorde han det? Når satte han dine føtter på en klippegrunn og gjorde dine trinn faste? Når gjorde han det? Jo, på Golgata. På korset. Ja. Det var det han forsynte til denne kvinnen. Din vannmakt er tatt bort. Den er borte. Du er løst. Du er løst fra din vannmakt, kvinne. Ja. Du er løst. Det er gitt deg meg. Sånn som åpenbaringen står i åpenbaringen 1.18. Jeg var død, og se, jeg er levende. I all evighet. Og jeg har nøklene til døden og dødsriket. Du skal ikke dø, kvinne. Jeg har nøklene til døden og dødsriket. Jeg var død, og se, jeg er levende. Ja. Ja, er det virkelig gått opp for oss, kjære venner, det at Kristus døde? Han døde virkelig for våre synder. Etter skriftene. Han gjorde det. Og som romerbrevet legger til fastsatt tid. Han gjorde det til fastsatt tid. Han døde for dine synder til fastsatt tid. Hør, dine. Så personlig er det. Når han hung på Golgata, så hung han der for dine. Og når han for ned i dødsriket, i helvete, så ble han pint for dine synder. Ikke sine, nei, dine. Våre. Våre synder. Og han, hør, sona den. Altså gjorde slutt, fikk den bort. Fullstendig bort. Ja. Tok den bort. Som Kolosserbrevet 2.14 vitner. Han, hør hva han gjorde på Golgata. Han utslettet. Hvordan er det noe utslettet? Det er ikke noe igjen. Nei. Helt utslettet. Han utslettet skyldbrevet mot oss. Mot oss som var skrevet med bud. Alle bud. Det som gikk oss imot, det tok han bort da han naglet det til korset. Ja. Han fridde deg ut fra deg selv. Løser deg fra din vannmakt. Du som aldri kunne bli Guds lovlydig. Og så satte han deg, ja, oss over. Hvor? Jo, i sin elskede sønns rike.
Der satt han oss. Det vitner Kolosserbrevet 1,14. Derfor står det videre der: I ham har vi forløsningen. Den gitt deg i ham. I ham har vi forløsningen. Syndenes forlatelse. Det var det Jesus forkynte til denne kvinnen. Jeg tok deg så død som du var. Du har det i meg. Jeg er din forløsning. Jeg er din forløsning. Så får du være så vanmektig når du nå enn måtte være. Kvinne, du er løst på din vannmakt. Han bare innprente på at du er løst. Ja. Ja vel, hvordan kunne han nå si noe sånt da? Hvordan kunne han si det sånn rett ut, du er løst? Jo, han hadde jo selv hørt båret hennes vannmakt. Og var selv blitt løst fra den, fra hennes vannmakt. Han la igjen vannmakten hennes nede i helvete, og var blitt løst ifra han. Så fordi han var løst, så kunne han si til kvinnen, du er løst, for jeg er løst, og jeg bar din synd. Ja. Og nå går jeg til Faderen. Det er det ånden, det er det den hellige ånd skal vise oss, at Kristus har gått til Faderen. Der er han nå. Som ditt liv. Som din rettferdighet. Som din forløsning. Ja. Og da rant lyset for henne. Da rant lyset for hun. Det kan vi se. Straks rettet hun seg opp. Ja, og så kom prisen til Gud. Først da. For jeg er løst. Ja. Den samme pris kom til Jomfru Maria, som vi kan lese om i første Lukas, vers 47. Min sjel opphøyer Herren, og min ånd fryder seg i Gud, min frelser. For han har sett til sin tjenerinnes ringhet. Har han virkelig sett til meg, og gitt meg sin sønn? Ja. Det var blitt åpenbart for hun, at hun skulle bli med barn. Ja. Ja, nei, vi klarer ikke å rette oss opp. Vi er i samme stilling som denne kvinnen. Hun kunne ikke rette seg opp. Kunne ikke. Det kan ikke du heller. Og ikke jeg, og ikke noen mennesker på denne jord som har levd eller noen gang kommet til å leve. Nei. Det er helt umulig det. Det er gått galt alt sammen. Og veien ut fra trellehuset er vi ikke i stand til å finne. Og derfor sier Jesus her, det var derfor Jesus sa i denne teksten her. Det var derfor Jesus kom til denne verden. For å leie slike esel som meg og deg. Fra krybben. Som leser i vers 15. Han er slike som løser esel fra krybben. Og hør, leier dem ut så de får drikke. Han kom for å løse trellbundne deg fra krybben og leie deg ut
Så du får drikke. Ja. På Golgata, da løsner han deg. Da løsner han deg. Og han har gitt deg sitt blod å drikke. Hør hva han sier selv forsynet i nattverdsinnstiftelsen. Da sier han at dette begeret er den nye pakt i min blod, i mitt blod. En ny pakt. Han har opprettet en ny pakt. Der alt beror på et blod. Drikk det. Drikk det. Ja. Så har vi altså fått det å drikke. Og i dette blodet vitner Hebreerbrevet 10:19 har vi altså brødre. Vi som er her nå i dag. Det er vi. Brødre, vi har altså Jesu blod frimodighet til å gå inn i helligdommen. Ja, på dette blodet er du løst ved. Du er det. Det er gitt deg av Faderen og frambor av Kristus. Ja. Og med det står han nå i denne stunden som Hebreerbrevet 9:24 er for. Han står foran Guds åsyn. Dere foran mitt åsyn. Han er foran Guds åsyn nå. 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 Det er så forunderlig. Nå. Vi må kunne få gå opp for oss, kjæren, at han er der nå. Med dette blod. Og med seg selv. For Guds åsyn. Altså for han som har all grunn til å pine deg i helvete i evigheten. Lang. Der står Jesus Kristus nå. Han gikk inn i selve himmelen. For nå. Og åpenbares, altså vise seg som den han er og med det han har. For Guds åsyn, for vår skyld. For vår skyld er han der nå. Ja. Jeg forstår det ikke, men det er han. Det står. Han er der nå. Han er der nå. Som ditt liv. Derfor skal jeg lese et vers helt til slutt. Jo, fra Kolosserbrevet 3:4. Derfor, når Kristus, vårt liv, hør, åpenbares. Han kommer til å åpenbare seg en dag for deg. Om det enten blir i grav eller om vi går levende. Det vet vi ikke. Men når Kristus, vårt liv, åpenbares, hør, da skal også dere åpenbares med ham i herlighet. Skal. Ja, når Kristus vårt liv åpenbares. Ja, Jesus, det er forunderlig at du er nå for Guds åsyn for vår skyld, og at du har løst oss fra vår vannmakt, og alt dette som ikke kunne fri oss fra selv. Ja, oss selv og synd og synden som henger så fast ved oss og i oss og hos oss. Du naglet alt bort, opp på Golgata. Takk for dette blodet, Jesus, og takk for løsningen i deg, Jesus. Vi forstår det ikke nå, men det er vel det takken i evigheten blir. Takken til deg, takk til lammet og til blodet. Ja. Amen.